hjertelig velkommen til dette pressemøte eller åpne møte som Bioteknologirådet arrangerer. Dette møtet blir streamet, så alle må være forberedt på at deres kloke ord og innsiktsfulle spørsmål blir kringkastet og bevart til ettertiden når arkeologer skal grave og finne ut av hvordan denne debatten gikk i 2017. Bioteknologirådet, vi et råd som oppnevnt av regjeringen og i kongen i statsråd, og vi sammensatt av ulike eksperter og lekfolk som skal gi regjeringen råd i saker som dreier seg om bioteknologiloven og genteknologiloven. Og bioteknologiloven, der fikk vi et oppdrag fra regjeringen om å gi råd i de ulike paragrafene. Denne gangen har vi tatt oss til rette helt på egen hånd. Vi har ikke fått noe oppdrag fra regjeringen om å gå gjennom genteknologiloven. Vi har sett på den selv, så dette vårt initiativ. Og for første gang så har vi laget et utkast til en uttalelse som ser sånn ut, og som dere finner både på nett og ved inngangen, der vi ber om innspill. Ber om innspill fra de som produserer mat, fra de som forsker på GMO, fra de som ivaretar forbrukerinteresser og fra folk flest. Og det rett og slett fordi vi ønsker å ta den debatten ut i det åpne rom før vi konkluderer på hva slags råd vi ønsker å gi til regjeringen. Og som dere vil se av dette, så det dissenser på en del områder, og både flertall og mindretall begrunnet, så det går an å sette seg inn i hva som de bakenforliggende argumenter for de ulike standpunktene. Ja, det en nyvinning, og vi synes at det en spennende måte å jobbe på, så jeg håper inderlig at mange kommer til å hive seg på i den diskusjonen. Derfor kommer det også til å være fire forskjellige som presenterer de standpunktene som fra Bioteknologirådet i diskusjonen. Vårt utgangspunkt har vært at vi har en genteknologilov som som nesten 25 år gammel. Det en lov som vi i Bioteknologirådet har i oppgave å vokte, det vil si å gi uttalelser på helt konkrete saker om å godkjenne GMO-er i Norge. Og vi har i veldig stor grad, bortsett fra når det gjelder disse blå nellikene, eller de viste seg å være lilla, ikke anbefalt at ulike søknader skulle godkjennes. Vi har en lov som vi mener som har tjent oss vel, og som vi er stolte av, for Norge var det første landet som var ute og vedtok en lov som hadde en veldig klar premiss og formålsparagraf, og det var at GMO-er skulle utvikles og brukes på en etisk og samfunnsmessig forsvarlig måte i samsvar med prinsippet om bærekraftig utvikling, og at dette skulle komme i tillegg til det som var helse- og miljømessige skadevirkninger. Prosessen siden gjorde at andre land tilnærmet seg de prinsippene som lå til grunn for det norske lovverket, og EU har også gjort det samme. Det få GMO-er som jeg var inne på som godkjent i Norge, og de første generasjonene av GMO-er har det jo ikke vært noe rop, hverken blant forbrukere eller matprodusenter, om å kunne ta i bruk. Det har vært brei enighet om at disse insekt- og sprøytemiddelresistente GMO-ene ikke har vært i tråd med de kravene vi har satt når det gjelder samfunnsnytte og bærekraft. Og det også sånn at dette GMO-markedet har vært dominert av de store multinasjonale selskapene og veldig sterke kommersielle interesser. Det har også i den offentlige debatten vært et kontroversielt tema å diskutere GMO-er, og det har også vært litt steile fronter, og det har det vært både internasjonalt og i den norske debatten. Og det må jeg si, det har det også vært internt i Bioteknologirådet, i hvert fall en stund, til vi klarte å få diskutert det internt og rydda litt og sortert litt i argumentene. Og vi har prøvd å holde oss på et litt overordnet nivå. Det ikke sikkert at de intensjonene som flertallet går inn for i denne uttalelsen betyr at genteknologiloven må endres. Det kan tenkes at det rom innenfor genteknologiloven som større enn det som praktiseres i dag, og at det praktiseringen som må tas opp
til diskusjon. Og vi har heller ikke diskutert om de standpunktene vi nå har, om de utfordrer det unntaket som vi har i forhold til EØS-avtalen. Samlet sett når man ser på flertall og mindretall, eller vil si når man ser på flertallene, så vil jeg si at dette er både et forslag til en oppmyking av genteknologiloven, men det kan også ses på som en innstramming, fordi det er et flertall her som foreslår at man skal likebehandle noen av de konvensjonelle metodene med genredigering. Det kommer fram i løpet av debatten, hvordan man har tenkt å vekte disse. Det som er bakgrunn for at vi har tatt opp diskusjonen nå, det er jo at det har vært en teknologisk utvikling som gjør at særlig genredigering eller CRISPR-metoden er tatt i bruk og har utviklet seg eksepsjonelt raskt i de senere årene. Og det kan gi oss nye muligheter til å utvikle samfunnsnyttig, etisk forsvarlig og bærekraftige produkter, men det er jo også en kraftfull teknologi som kan dra med seg noen nye utfordringer. En viktig grunn til at vi legger frem dette forslaget til debatt nå, det er at vi får høre fra ulike hold at det kan være aktuelt å ta i bruk nye teknologiske metoder, genredigering, men at det er en veldig kostbar og langtekkelig prosess, som også hindrer at samfunnsnyttige og bærekraftig forsvarlige produkter tas i bruk og utvikles. Selv om de kan være bedre enn konvensjonelle metoder som ikke omfattes av genteknologiloven i dag. En annen grunn er også at så lenge alle GMO-er merkes helt likt, så er det ikke mulig for forbrukere å se forskjell på en GMO, om det er en målrettet endring i et arvestoff, eller om det er genmodifisering sånn som vi kjenner det fra 70- og 80-tallet, der gener ble tilfeldig plassert i arvestoffet med mange utilsiktede konsekvenser. De tradisjonelle metodene i den tidligere generasjonen, de har jo nå i veldig stor grad fått en utfordring eller en videreutvikling gjennom disse nye metodene, som gjør det mulig å gjøre målrettet endring i gener som allerede finnes i organismen, såkalt genredigering. Og nå vil jeg si, nå er det egentlig litt opp til matprodusenter og andre for å si om det er ønskelig, viktig, riktig innenfor samfunnsnytt og bærekraft å utvikle denne typen produkter. Hvis ikke så har vi egentlig kastet bort mange møter med å diskutere noe som det er interessant for oss, da, men det er jo ikke det vi driver og jobber med egentlig. Vi skal tjene samfunnet. Par eksempler på hva man kan bruke genredigering på. Ris, som produserer mer og større korn per plante. Poteter, som kan redusere kreftfremkalling. Griser, som kan være resistente mot afrikansk svinepest. Det kan jo bety bedre dyrehelse. Kyr uten horn, som betyr at den kan unngå avsviing av horn, som jo er et av de skadene som mange bønder pådrar seg når man driver med kyr. Det kan også være sprøytemiddelresistent raps, som er mer i tråd med det man oppnår med de gamle GMO-ene. Og vi har tidligere i Bioteknologirådet vedtatt en uttalelse som dreier seg om gendrivere, og anbefalt et generelt moratorium til man får på plass regelverk rundt gendrivere. Det ligger noen opplagt potensialer der, hvis man for eksempel gjennom endringer kunne bekjempe malaria, men det ligger jo helt opplagt også noen betydelige nedsider i det. Og så er det litt kuriøst med noen sånne gjør-det-selv-pakker for å lage antibiotikaresistente bakterier hjemme. Det kan vi jo bare tenke oss konsekvensen av det. Så det er en teknologi som selvfølgelig kan brukes både i det godes intensjonens tjeneste, og motsatt. Det er en stor debatt rundt regelverket på GMO-området i veldig mange steder i verden. I Sverige har man for eksempel flyttet de genteknologimetodene som kan sidestilles med de mer konvensjonelle metodene, som i dag ikke er del av genteknologiloven. De har flyttet dem ut av genteknologiloven. Og den prosessen går rundt mange
i mange land, og det også en betydelig debatt i EU på dette området. Ikke en veldig prinsipiell debatt som vi ønsker å invitere til, men en mye mer sånn teknisk, juridisk diskusjon. Det som vi har da tatt som utgangspunkt, flertallet har ønsket å verne om prinsippet om samfunnsnytte, bærekraft og etikk som prinsipp for all GMO. Samtidig så har vi ønsket å gi et signal om det kan være, at det kan være muligheter på dette området som, det kan, som vi ønsker at skal utvikles, og som vi ønsker at skal oppmuntres til å bli utviklet gjennom en mer differensiert behandling av GMO-er. Vi regner med at det kan komme mange søknader på dette området i fremtiden, mange flere enn i dag, og særlig hvis det går et signal rundt at det er et ønskelig felt å utvikle, og derfor er også en intensjon bak forslaget at man bør bruke de viktigste ressursene på de mest krevende produktene det kan være snakk om. Det kan det også ligge i bakhuvudet vårt at det kan komme nye teknologier på dette området videre fremover, som gjør at den må ha en lov som er prinsipiell og som er robust i forhold til ny utvikling også på feltet. Så er det da en oversikt over hvordan vi har foreslått å tilnærme oss dette. Dette er et forslag til å nivådele GMO-er på, og til å legge opp til en ulik behandling av de ulike nivåene. Som dere ser så har vi et nivå 0 som i dag er unntatt genteknologiloven, for eksempel vaksiner. Det har bioteknologirådet, et enstemmig bioteknologiråd, anbefalt å holde utenfor genteknologiloven, så det er det ikke noen diskusjon eller konflikter rundt. Så har vi skissert en modell med nivå 1, der endringer som også finnes eller kan oppstå naturlig, eller kan oppnås med konvensjonelle metoder, får en meldeplikt med krav om tilbakemelding til myndighetene, hvor det alltid vil være en mulighet for myndighetene til å trekke i en nødbrems og ikke legge opp til en mer forenklet behandling, men der man kan se for seg at behandlingen går mye raskere enn det som vil være vanlig for behandling i genteknologiloven. Og så har vi foreslått et nivå 2, som dreier seg om andre genetiske endringer innenfor arten, med forenklet krav til konsekvensutredning, og et nivå 3, der det er genetiske endringer som knytter artsbarrierer eller involverer syntetiske, ikke-naturlig forekommende DNA-sekvenser som bør ha samme behandling som i dag. Og begrunnelsen fra flertallets side, det er at vi kan legge til rette for en smidigere prosess. Vi kan senke terskelen for å ta i bruk genteknologi på bærekraftige, samfunnsnyttige og etisk forsvarlige metoder. Vi legger til grunn at risiko er mer forutsigbar jo mer målrettet endringen er, og det vil antagelig bli en stor del av diskusjonen videre nå fremover. Er det riktig? Kan vi si det? Og den endring, det vil også ofte være knyttet til det som er endringens natur. Men vi anerkjenner jo fra flertallets side at det aldri finnes noen garanti, og derfor ivaretar det muligheten for myndighetene til når som helst å gå inn på en sak-til-sak-vurdering, også på det som ligger på nivå 1, ved at du kan flytte det oppover til nivå 2 eller til nivå 3. Det som dette forutsetter er jo at man kan klare å komme frem til noe som gjør at det går an å skille mellom ulike nivåer av GMO-er, og at det ja, at det er praktiserbart i den videre håndtering av disse spørsmålene. Vi har, ja, dette er da flertallets syn. Så har vi et mindretall på ett medlem i komiteen, som jeg bare så helt raskt skal gå gjennom. Førn, er du her? Nei, hun sitter kanskje og ser på oss i Tromsø. Det er bare for å legge frem. Det finnes en annen tilnærming også, som hun har stått på, men, og som vi har tatt med i selve innstillingen, og som er en
nivådeling med eksisterende virkeområder basert på en forhåndsvurdering av offentlig moral, at det kan senke terskelen for å ta i bruk genteknologi på bærekraftige, samfunnsnyttige og etisk forsvarlige metoder, men det legger jo til grunn at det er folks risikovillighet som vil være avhengig av hvor etisk forsvarlig, samfunnsnyttig og bærekraftig et produkt anses å være. Dette medlegget, man kan sikkert utdype den modellen bedre selv, men hun ble stående alene om den, så derfor bruker jeg ikke noe mer tid på det her nå. Men det jeg skal gi, det er ordet til Bente, som vil si noe om ett mindretall. Vi har flere mindretall å by på i denne uttalelsen. Vær så god, Bente. Du ser den der også.